Ja, nå skal vi jo gjøre det første intervjuet med Johan Hari i verden. Om hans nye bok, som jeg får sikkert ikke lov å si hva den heter engang på en sånn teaser. Men det er spennende saker. Kan ha en liten gjettekonkurranse. Hva er det Johan Hari skriver om denne gangen? Hva er det, hvilket verdensproblem er han skal løse? Neida, det er jo åpent på nettet. Den er allerede lagt ut og blurba alt mulig. Stolen Focus heter den, og handler om sosiale medier og ja, vire, hvordan vi stadig mister fokus og mister evnen til å holde fokus og være sammen fysisk og sånn, og hvor skadelig det er for psyken, men også for selve planeten. Det skal vi snakke om i dag. Yes, I just had a small pre-intro in Norwegian here. My ongoing belief that Norwegian does not really exist. Yeah. Such perfect English. Yes. This is like an elaborate joke. It's like Truman Show, just... Exactly. Yeah. The car goes around and around. Yeah. Exactly. So, we just... transition into a talk. It's not like an interview, we're friends, it's just a talk, but I'm delighted to see you again. Oh, I'm so happy. I have a you have a